Vi skal se på hvordan vi kan utvide den quizen som vi hadde. Og bruke en database på nett som heter Airtable til det. Så vi går på Google og søker etter Airtable, og så trykker vi på koblingen der. Trykker på sign up for free. Da kan du logge inn med brukernavn, eller med navn og e-postadresse fra skolen hvis du vil det, men jeg bruker Google der. Og da er jeg allerede logget inn på Google-kontoen, så det vil ta litt mer tid for deg å sette her opp. Det er noe å gå igjennom, men du kommer inn. Og da kan du starte med Add a Base. Og det er et arbeidsområde. Start from scratch. Og da trenger du navnet på den, og det skriver du inn der. Vi kaller den for quizbase. Så kan du også gi den et symbol og en farge. Jeg kan lage blå farge der. Sånn. Da har vi den. Når jeg trykker på den, så kommer jeg inn i... Så får vi opp den første tabellen i basen. Og den ser sånn her ut. Den har de feltene her. Og det første jeg vil... Dere skal gjøre det og rett og slett slette de tre siste feltene. Den første får du ikke til å slette. Men de tre bakerste skal slettes. Så skal vi endre navnet på den her. Rename field til spørsmål. Sånn. Så kan vi begynne å lage flere bort igjen her. Og alle skal være single line of text. Den første skal være bilde. Den andre, single line of text, alt 1, alternativ 1, første muligheten, single line of text, så alt 2, det er veldig omstendelig her, det var mye enklere før bare å skrive rett inn. Så etter de to, så skal vi ha hvilket av dem som er riktig, altså single line of text. Vi kaller det bare for riktig. Så trenger vi to felter til for respons. Så den første kaller vi for respons R, altså hvis svaret er riktig. Og den andre kaller jeg for respons F, altså hvis svaret er feil. Da kan vi begynne å legge inn spørsmålene. Så vi kan ha det første spørsmålet. Hva? Nei, ta den enkleste. Himmelen. Her. Prikk, prikk, prikk. Så når du skal legge inn bildet, da, så må du først trykke her borte. Da ser du at hvis du skal komme deg bort til der hvor det står bildet, så må du bruke piltastene på tastaturet. Så vi skal ta og søke etter bildet på Google bildesøk. Vi da tar sky, som engelsk for himmel. Tar bilder her. Så går vi på verktøy, størrelse, middels. Og så bruker jeg til Creative Commons. Så kan vi jo ta for eksempel den. Høyreklikk på bildet, kopier bildeadressen, gå tilbake til Airtable, dobbeltklikk og lim det inn Ctrl-V. Da har du det bildet. Alternativ 1, grønn. 2, blå. 3, gul. 4, rød. Og så må du ha rett nummer inn i den riktige. Det var 2. Her kommer opp hvis den får rett. Der kommer opp hvis den ikke har rett. Så kan vi gå på neste spørsmål. Verdens største land. Vi kan jo lure på hva det er. Klikker her og så tar vi bruk piltasten for å komme til bildet. Kolonna der. Det er Canada.
sånn et bilde som ikke helt avsløres, var det da? Det var litt for stort. Så er det det at når Google bildesøk, den har irriterende nok, så har den nullstille hva du søker etter når du gjør et nytt søk. Den jo ikke så dum. Høyreklikk, kopier bildeadressen og så tilbake hit og legg den inn der med Ctrl-V. Så var det alternativene her. Ja. Hva skal jeg si? Brasil. Men det riktige... Så det blir alternativ 4. Så sånn kan du fortsette å legge inn spørsmål. Jeg legger inn sånn at jeg får 7 spørsmål her. Så fortsetter vi neste video. Så nå har jeg da lagt inn 7 spørsmål. For bildene så har vi adressa her. Jeg håper det der fungerer i programmet.